vi i trenerteamet ser jo at klubben har vært tydelig i hva vi leter etter. Det er jo tre ting. Det er tydelig ledergeneregenskaper, det er internasjonale kontakter, og så er det gode samarbeidsevner. Vi mener vi har funnet rett mann, i hvert fall på de to første, og så er vi litt spent på den tredje, men som sagt, vi tror vi har den rette mannen her nå. Jeg er ny daglig leder i HBK. Det skal oppkalle etter faren min, som heter fra nå av Kim Jong Il. Og jeg skal være daglig leder. Jeg skal være manager. Jeg skal være oppmann. Jeg skal være markedsfører. Jeg skal være saftblander. Jeg skal styre hele klubben! Og nå er det slutt på 3-4-4-2-2-4. Nå er det 1-1-9! Klapp, klapp. Jeg har nå sagt ja til å se på muligheter på å bli daglig leder og styre HBK. Jeg har vært glad i fotball lenge, like lenge. Jeg gikk nemlig på Lingelike folkehøyskole. Det var beste året i mitt liv, og vi sang Humba, ja, malo, humba. Men nå har jeg tenkt å ta av norsk fotball. Er de made i Pakistan? Det er bra. Hadde jeg vært med i Sør-Korea, så hadde jeg blitt forbannet. Skit! Kjør på! Seng! Kom inn! Seng ta av seg! Og seng og tøy og... Nei! Seng ta! Seng ta! Seng ta! Seng ta! Sanger! Stopp! Veldig bra! Hvem har laget vaffe? Er det? Det er favorittet kardemomme! Det skal være med eller kardemomme i vaffelen! Det har jeg lært av mola mi! Jeg er ny daglig leder! Stopp! Bare du klapp. Vi skal bruke millioner, milliarder kroner på å bygge et solidt forsvar. Vi skal ikke ha 4 midtstoppe, vi skal ha 12 midtstoppe. Jeg har sagt at vi skal ha sponsormidler. Vi skal ha 2 millioner kroner. Vi har fått sponsor fra Kim. Klapp! Stopp! Men nå må dere skaffe med! Ja! Kjempefint. Lykke til! I'm speaking to Barcelona Football Club. How much for Messi? Okay, I give you 2 atom bomb. A deal? Nice, thank you. Sing to. Jeg er diktator. You are American? Ja. Er du interessert i å bli en North Korean citizen? Nei! Nei! One touch, one two down here also. Har du ikke mer stemme som du bruker? Når vi nå står her i dag og har på en måte funnet vår mann, så ser vi at det er en veldig tydelig leder, en med gjennomføringskraft og en rekke internasjonale kontakter. Så vi mener vi har funnet rett mann til denne jobben. Nei, jeg synes første dag som daglig leder, eller diktator her i HBK, har gått veldig bra. Jeg er veldig fornøyd med mottagelse, og det jeg har fått startet som prosesser, så jeg er alltid kjempefornøyd. Jeg er flink, ja!